Why do you like Morten best then? Oh yeah, he's good looking. Good looking? What more? She said she loves his bone structure. I do. I love his high cheekbones and. She wants a kiss too. She wants a kiss too. You think you'll get a kiss? She's blushing. Hvordan opplever du stjerneverdenen fra innsiden av? Verdensstjerne, det er du bare i pressen, altså. Ikke sant? Det er de som snakker om deg på den måten. Det gjelder verdenspressen, altså, det generelt. Det miljøet liksom man får inntrykk av innen stjernekretser eksisterer bare i pressen, altså. Syns du at turnélivet har preget deg eller forandret deg på noen måte? Ja, jeg vet ikke, altså. Liker du det? Det har forandret meg til en viss grad, det har det, altså. Jeg har blitt annerledes overfor folk til del, så det er en ren beskyttelsesmekanisme som setter inn, altså, hvor du har bare en viss kapasitet til folk, til å prate med folk. Og jeg er kommet i den underlige situasjonen hvor folk kommer opp hele tiden og har et eller annet å si, og en eller annen fornuftig tanke å gi, ikke sant? Og vil ha meg med på det, og da du renner tom veldig raskt. Så du er nødt til å holde tilbake, rett og slett, og jeg kan ikke lenger være sånn som jeg naturlig er, egentlig. Og det er noe av det verste med det, altså. TV-aksjonen har fått erfare hvor vanskelig det er å nå fram til dere, for dere har et meget effektivt apparat rundt dere av mellommenn og sikkerhetsvakter og managere som beskytter dere og siler hvem som skal få lov til å komme i kontakt med dere, og hvem som ikke skal få det. Hvordan er verden kom du gjennom? Det kan du spørre om. Det er 3 måneders jobbing. Har dere solgt sjela deres på en måte, synes du? Er det andre som avgjør hvem dere skal få snakke med? Eller? Nei, det har vi ikke, men nok en gang, altså, det du opplever, det tror jeg alle artister opplever, det er det pressen og media prøver å gjøre. Ja, de prøver å selge sjela di. Så men vi har absolutt ikke gjort det, altså. Og det er for å holde på vår integritet og vårt jeg, at det er satt en sånn sperre opp, at det er så vanskelig å få tak i oss, fordi en naturlig følge av at du slår igjennom på den måten vi har gjort, da, er at alle mulige organer vil ha tak i det, altså, i alle mulige forskjellige sammenhenger. Det er vi veldig godt skjermet for, altså. Vi har et veldig dyktig og effektivt management som passer på det, også security, som holder alt sånt unna. Og gjør du ikke det, så varer du ikke lenge. Altså. Det er skapt et image av a-ha, og syns dere selv at dette bildet stemmer med virkeligheten? Eller har dere problemer med å gjenkjenne dere selv når dere ser på reportasjer på TV eller i aviser? Jeg har ikke noe problem med det, rett og slett, for jeg har kuttet helt ut og prøver å gjenkjenne meg selv. Så du kjenner deg ikke igjen, altså? Nei, det er jo klart, du gjør ikke det. Altså, du går gjennom ganske mange kverner, altså, før du blir presentert for folk, og det som blir presentert veldig forflata som regel, veldig overfladisk, men du kan ikke regne med noe annet heller. Sånn er media, altså. Sånn virker det. Det er dets form. Blir du frustrert av det? Nei, til å begynne med ble det kanskje det litt, altså. Du ble helt livredd, ikke sant? Fordi du leste noe greier om deg og lurte på hva i all verden folk måtte tenke. Men du gir blaffen i det etter hvert, altså. Helt. Det betyr ikke noe, altså, for det er inntrykk får folk av deg bare over tid, egentlig, altså. Et riktig inntrykk. Og hvis det ikke er snakk om noe over tid, så er det ikke noe å være redd for allikevel, altså. Det bildet som er skapt av dere, det er kanskje et litt sånn glatt Hollywood-bilde av 3 norske sunne gutter som lager flott musikk, og som ellers er opptatt av å slappe av, svømme, sole seg ved bassengkanten. Det er viktig, det. Så du liker det bildet, altså, som blir gitt av dere? Nei, jeg sa ikke det var riktig, jeg sa det var viktig. Men er et litt sånn overfladisk bilde? Ja, det er det, men som jeg sa, altså, sånn er pressen, ikke sant?
Og jeg regner ikke med noe annet heller, egentlig, i denne omgang. Altså. Men det er dels fordi pressen er ute etter sånne bilder også, ikke sant? Har de anledning til å få et bilde ved svømmebassenget, så kaster de seg over det, altså. Ønsker dere å få en litt... Hvilke andre bilder skal de gi av deg, liksom, hvis ikke de kommer deg nært inn på livet? Og hvis de skal komme deg nært inn på livet, så blir du gal. Rett og slett, altså. Så det nytter ikke å... Det nytter ikke for at du har... norsk presse er en gjeng, og det er faktisk de som er kanskje greiest å ha med å gjøre av hele verdenspressen, altså. Jeg vet ikke om det er spesielt med oss, men det er det moro å si, egentlig, altså. Du og resten av a-ha, dere er blitt forbilder og idoler for veldig mange. Føler du ikke det som en oppgave eller et ansvar? Hvordan ønsker du å prege ungdom i dag? Det er klart det er et ansvar, altså. Det er det. Men det er jo et ganske stort spørsmål du stiller der. Til å begynne med, så må vi opp til overflaten og vifte flagg liksom, for å få oppmerksomhet i det hele tatt. Det er på overflaten du får oppmerksomhet. Og når du så har fått noen til å følge med, liksom, så kan du trekke de litt ned, kanskje under overflaten. Men det tar tid, altså. Det er en langsiktig affære, egentlig. Og det er så mange ting, egentlig. Jeg har vært i Amerika et par måneder nå og sett et samfunn som er råttent, altså. Er det et samfunn i oppløsning? Det er det absolutt, altså. Og det er en enorme stoffmisbruket som jeg ikke tror folk er oppmerksom på engang. Altså, de er ikke klar over hvor utbredt det er, altså. Vår turnébuss er antagelig kanskje den eneste som er på turné i det hele tatt som er ren for det der, altså. Og vi har ofte hatt folk som kommer inn der og blir sjokkert over å se det. Altså, de lurer på om det er en speidertur, ikke sant? Og det har ikke noe med kredibilitet å gjøre, altså. Det er bare så utrolig barnslig og egoistisk å søle med de greiene der, altså. Og det er ikke snakk om rockegrupper her, altså. Det er ikke snakk om pop-rock. Det er snakk om alle sjangere, altså, innen musikkverden, innen idrettsverden, på skoler, altså overalt. Du har 10-12 år gamle barn. De vokser opp med stoff som en del av dagen deres, altså. Jeg vil tro at a-ha lever, i hvert fall når dere er på turné, i et slags, skal vi kalle det, glassbur. Ikke sant? Dere er stjerner, møter hylende fans og blir passet på og fraktet rundt i fly og helikopter og spesialinnredet buss. Hvilket forhold får du til virkeligheten utenfor vinduet? Altså, det høres jo veldig fint ut, men det er akkurat sånn det fungerer, altså, ikke sant? Sitter i spesialinnredet buss, ikke sant? Du sitter der fordi at du skal ikke sitte på krakken der du kan ikke sitte sånn i 12 timer, ikke sant? Nei, det er greit. Ja, det er grunnen at til dere er i spesialinnredet buss, og vi betaler ikke billett på den bussen heller, så det er ikke en vanlig rutebuss. Ja, men skjønner du ikke hva jeg mener, jo, da? Jo, det er et lite poeng der, ja, altså. Ålreit. Den er innredet, og den er lagd for turné, altså, ja. Ikke sant? Så du men sitter der, du har en brakke, eller det er en slags... Poenget mitt er hva du ser utenfor vinduet. Liksom, dere blir jo skjermet fra... Ja, vi ser ikke ut av vinduet, for det er sånne mørke ruter. Enda verre. Jo, vi ser ut, altså. Hvilket forhold får du til det som skjer utenfor? For du blir jo veldig beskyttet. Du lever isolert, altså. Ja. Og det er verre enn å dra i militæret. Det er det. Hvilket forhold får du til det som skjer utenfor? Det som skjer utenfor? Altså, vi er jo etter hvert blitt skjermet fra vanlig gatemiljø, liksom. Rett og slett fordi det begynner å bli litt vanskelig. Fordi folk ikke reagerer. De oppfører seg ikke normalt, ikke sant? Når de treffer oss, og det er det som er problemet. Her i Amerika er ikke det noe særlig problem. I Europa så er det helt kaos, altså. Du har reist ganske mange steder i verden etter hvert. Har du vært i et u-land noen gang? Nei, men det kommer jeg til å gjøre. Det regner jeg med at jeg kommer til å gjøre. Ønsker du å se fattigdommen? Ja, jeg er helt nødt til det, altså. Det høres kanskje rart ut, for vi går ut der, og vi kommer til å tjene store penger på det vi gjør, altså. Men, og det er ikke noe galt i det, altså. Det er ikke noe galt i å tjene mye. Jeg har lurt på det mye før, liksom,
Hvordan skal jeg takle de greiene der? Er det feil? Skal jeg gi det bort? Hva skal jeg gjøre, liksom? Kommer du til å gi det bort? Nei, jeg kommer til å investere det på en fornuftig måte. Det er det man må gjøre, altså. Hvis du har blitt gitt mye, så kreves det mer av deg igjen, altså. Det er noe av... Men kreves det ikke av deg at du kanskje bruker noe av de pengene du tjener til å Selv om vi tjener en del, altså, så er det ikke pengene våre som er det vi kan bidra med, altså, først og fremst. Det er noe du kan gi bort alle pengene dine, og så har du gjort det en gang, og så drukner det rett og slett, altså. For det er ikke snakk om så mye. Nei, men nå tar du fra oss gnisten, som skal samle inn penger i Norge, hvis du sier at det ikke nytter å gi penger. Absolutt ikke, for det er bare folket som kan hjelpe, altså. Det er ikke enkelt. Det er ikke én mann som er rik som kan gå bort og hjelpe. Han skal gjøre det, han skal også gjøre det på lik linje. Men det monner ikke noe, altså. Det er når folket går sammen om å gjøre det, at det har noen effekt, altså. Det er det eneste som kan hjelpe, altså. TV-aksjonen i år. Ja. Pengene går til Kirkens Nødhjelp. Hva vet Ahas Morten Harket om Kirkens Nødhjelp og det arbeidet de driver? Jeg vet ganske mye, faktisk, men ikke veldig lite konkret. Så jeg kan ikke sitte og ramse opp, men jeg vet blant annet at de har en av de beste skussmål, kan du si, innen uhjelp. De får gjennomført de gjennomfører det de går for, og også faktisk at de har en veldig god profil ute. Blant annet, de har et veldig, veldig godt utbredt apparat som fordeler midler, fordeler pengene på den måten de ønsker å gjøre det. Altså. Det betyr antagelig en del for en del av de som gir. Det er ikke det viktigste, tross alt. Folk, etter min mening, har feil hvis de lar være å gi fordi de ikke tror pengene kommer fram. Altså. Du skal gi, altså, for din egen del, altså, fordi det gjør noe med deg selv. Altså. Og så skal du sørge for, eller prøve å gjøre ditt til at pengene kommer dit de skal også. Men det første du gjør er å gi, altså. Så du har tro på at det nytter å gi for eksempel da til Ja, Kirkens Nødhjelp? det nytter ikke å ikke gi, rett og slett. En gang var drømmen din å bli verdensstjerne. Det har du blitt. Hva er drømmen i dag? Rent personlig så kommer jeg til å få meg et sted et eller annet for meg selv, bort i skauen. Langt borte med gård og hest, litt forskjellig. En ku, en hest og en høne. Det kan jeg tenke meg. Det kommer jeg til å få meg, rett og slett, for det er helt nødvendig.